på vei ut døra. Vi skal levere Mikkel i barnehagen. Guro skal på traumebehandling. Jeg skal på jobb. Så nå er liksom bare spørsmål om vi har fått med oss alt. Og det tror jeg vi har. Så det er ikke verst. Jeg må bare huske å ta med drikka mi. Nå skal vi til barnehagen. Tra-la-la-la-la. God morgen. Nå har vi kommet til parkeringsplassen ved der jeg skal ha traumebehandling. Pia er her og skal gå bort til jobben sin. Hallo! Jeg bare, what? Så, ok. Vi har ganske god tid, for å si det sånn. Hei, sånn. Det blåser altså så sykt ute. Hjelpes. Det skal ikke sammenlignes med disse orkanene i USA og sånn, men, det blåser heftig, for å si det sånn. Jeg lå og hørte på det i natt også, for det blåste og smalt og ordnet og styret i noen greier utenfor, så jeg bare sånn, Ja, men jeg er så nysgjerrig på hva det er det blåser i, for det høres ut som det blåser i metall. Ja, men det kan være disse greiene på verandaen og bortover, for det er jo, de fleste har jo satt på sånne plater. Ja, men hadde du hørt det så bra da? Det, da skulle Nei, da, men det er jo på andre siden, så det kan være noe verandagreier, hvem vet. Men jeg var sånn nervøs for at Mikkel skulle våkne, men han sov som en stein, så det var ikke noe problem. Men, herregud, jeg klør i nesa. Men yes, da skal Pia få lov til å gå til jobben. Jeg skal gå inn om 15 minutter, tenker jeg, så går jeg inn. Så må jeg nyse. Så ses vi etterpå, Pia. Ja. Da har jeg kommet til amfisenteret. Altså, det blåser altså så sykt ute, så jeg ser som jeg har prøvd å gå gjennom en sånn vindtunnel. Jeg skal møte Pia her når hun er ferdig på jobb. Traumebehandlingen i dag gikk bra, vil jeg si. Fikk prate om litt ting. Har et par hjemlekser hjemme årene og sånne ting. Så ja, det er liksom sånn. Og det her har jeg fått høre av flere, alle som jeg har snakket om med opp gjennom årene, har liksom alltid sagt til meg, Guro, du er så reflektert. Fordi jeg er reflektert, jeg skjønner hvorfor jeg tenker som jeg gjør, jeg vet at det er ulogisk innmellom, jeg vet at det på en måte bare er på en måte de negative tankene mine som vinner, men samtidig så klarer jeg ikke å la være at de vinner. Så jeg, liksom, jeg er reflektert, men samtidig så er det sånn, logisk så vet jeg at det er sånn, men så hører jeg ikke på det selv på en måte. Vanskelig å forklare. Jeg vet ikke om det ble forklart riktig engang. Men uansett. Det var en god time. Nå skal jeg tilbake 4. november er neste gang jeg skal tilbake. Så ja. Jeg hvem vet. Ja, jeg skal tilbake 4. november i hvert fall. Nå skal jeg sitte i bilen litt og vente, og så skal jeg gå inn og treffe Pia. Og så har vi et par ting vi skal ordne, og så skal vi hjem. Jeg og Guro hadde fått noe i posten i dag. Ida Marie Aamodt Storbakken har kommet ut med ny bok, som heter Vennefavoritter. Ja, Guro har fått den tilsendt av Ida Marie. Vi har også fått en ekstra som vi skal gi bort i julegave-ID-videoen som kommer i begynnelsen av desember. Så vi hadde fått to stykker i posten, men den ene her er jo da til oss, som er våres, som vi kan beholde. Vi har sett sånn 14 000 oppskrifter vi har lyst til å lage allerede. Og også skrevet en veldig hyggelig melding inni her. Hei, Guro og Pia. Det er fremdeles så koselig å følge dere, og det er så fint å se at dere er så naturlige og gode forbilder. Det trenger sosiale medier masse mer av. Håper dere liker den nye kokeboka mi, og at dere finner noe digg dere kan lage. Ja, det har vi. Det har vi funnet allerede. Hun sendte oss jo den forrige kokeboka si også, og den også er veldig mye godt i, men altså jeg og Guro, eller Guro satt og bladde igjennom. Det var noen pasta, du bladde jo rett opp på noe som jeg hadde lyst til å lage, ja. Krema soppsuppe. Blant annet den her har vi lyst til å teste. Og hun hadde noen pastaretter som så fantastisk gode ut. Det var liksom for hver side Guro bladde igjennom da, så var det sånn, ja nei den må vi lage, nei den må vi lage, nei den må vi lage. Den her synes jeg så kjempegod ut.
Hva heter den? Pasta med sitronsaus og chili-marinert scampi. Ja, takk. Det blir mye god mat fremover, for å si det sånn. Ja, jeg og Guru skal ta oss og finne, for vi har lyst til å filme en TikTok og Reels-video der vi tester en oppskrift som vi skal få filmet denne uka her. Og da mest sannsynligvis legger vi den ut til helgen eller noe sånt nå. Men Ida Marie, tusen takk. Tusen takk for boka. Og igjen, takk for at vi fikk en ekstra som vi kan gi bort. Gleder til desember, folkens. Og gratulerer med en ny, veldig fin kokebok. Se hva Guru har på seg. Vi skal filme Vlogmas-video, så jeg har også på meg... Du må ta et skritt, ellers så synes jeg ikke. Jeg kjøpte jo en rød genser på bruktbutikken i Porsgrunn, tror jeg det var. Ja. Jeg også tror det var der. Som kommer til å bli min Vlogmas-filmegenser. Guru har jo da litt mer... det her var den genseren som jeg hadde kjøpt på Thais, som jeg egentlig hadde tenkt å gi Guru julegave, men så var jeg sånn, han kan jo ikke være julegave, for vi må jo bruke, eller vi, Guru må jo bruke nå. Så dette kommer til å være hennes Vlogmas da, så yeah. Vlogmas, here we come. Julete! Så nå skal vi filme årets første Vlogmas-video. Vi har jo strengt tatt, på en måte, Vlogmas-videoen til julaften er jo ikke ferdig redigert, men den er jo filmet fordi det er bloopers fra i fjor, men... Første som må filmes. Nei. Vi satt sammen flere sånne falske blomsterbuketter som vi kjøpte på Rusta til en sånn høstbukett. Nå skal vi pakke bort den, for nå er jo høsten over. Vi håper vi skal finne noen falske blomster som er blå, som vi kan ha da til vinteren når jula er over. Men til jul så skal vi ha den her. Se så fin! Da har vi pakket inn pakkekalenderen til mamma. Hun får 2 poser i år, for hun skal åpne annenhver dag hvite poser og grønne poser. Det var 2 grønne poser hun ikke hadde tatt vare på fra i fjor, så der vi har måttet bruke pakkepapir på noe av det. Og så var det 1 hvit pose som var borte fra i fjor, så da måtte vi pakke inn i gavepapir der også. Men, så det er liksom det at hun skal trekke fra hver pose annenhver dag, men den her er 1. desember, og så har vi også merket 24. desember, men den står nederst i posen her, så det skal ikke være noe problem. All I got is this Polaroid picture of us from June 24th. It's where I kissed you for the first time. Laid on your sheets, you gave me your heart and said you trusted with me. But all I did was let you down time and time again. It wasn't my... Jeg og Guru har fått sett på Sorted Food-videoer som vi ikke har fått sett på resten av uka. Nå skal jeg tenne lyset på benken. Pleier ikke å gjøre det når Mikkel er her bare sånn av sikkerhetsgrunner. Men... Vi har disse fine lysestakene som vi kjøpte på Fretex, og gresskarra våre, som ikke bare er vår favoritt, men Mikkel elsker dem han også, han har med å leke med dem. Men nå har jeg plukket dem opp fra diverse steder rundt omkring i rommet her, og så kan vi bruke dem som pynt. Se så fint! Skrudd av lyset på kjøkkenet bare for at man skulle se... Kanskje se lyset litt bedre, men det er ikke helt kvelden enda, så jeg må skru på lyset igjen. Jeg og Guru fant ut at vi hadde lyst til å avslutte kvelden med en kopp te, og jeg gadd ikke å dra fram, hva heter det? Jeg gadd ikke å dra fram vannkokeren, så jeg bare kokte vannet i kjelen, ja. Sånn, ja. Begge to bare detter oppi da. Se på meg har vært så å si helt perfekt når jeg har målt ut vann da. Impressive! En kopp te ferdig i julekopp. Jeg vet ikke hvorfor, men tydeligvis jeg har kikket skikkelig inn på julefeiringen og julepyntingen i dag. Har fått pyntet litt på benken her. Altså, den nissen har jo stått her en stund. Men i dag så har vi også... satt det litt mer tydelig da, og jeg bytta jo den og
kinderkalenderen vår er klare. Jeg tror ikke jeg har lyst til at de skal stå der, men jeg satte dem der enn så lenge i dag. Klokka har blitt 7:45 her vi sitter med TNC. Det her er det jeg mener. Nå holder jeg opp den, men syns den er nei. Da må jeg snu den, fordi at ikke det er likt på begge sider. Koppen er varm. Jeg vet, det var det jeg merket jeg også. Så det er jo kjekt. Ja, det er ikke nødvendig å begynne å drikke av den her nå, for at vi kommer til å brenne oss noe voldsomt. Ja. Men vi kan jo da si takk for i dag. I morgen så skal mamma sove her. Vi skal se på Heartstopper. Jeg gleder meg. Vi skal også ha medlemslive fra 9 til 10. Det skal vi også. Og... hva var det vi skulle ut og fikse? Vi skal på Gigabox. Ja, vi skal på Gigabox, for jeg og Guro har faktisk nå brukt opp det massive glasset vi hadde med knust hvitløk, og det kjøper vi der. Det er litt bedre pris der, faktisk. Ja, med tanke på hvor mye du får. Ja, for før så kjøpte vi det på ham, men der er glasset mindre, og prisen, så, ikke kilopris kanskje, men jo, kilopris. Guro, vet du, hun har styring. Så nå har vi begynt å kjøpe det på Gigabox. Det er en stund siden vi kjøpte det glasset vi har nå. Ja, selvfølgelig. Men nå er det tomt. Så da må vi ha nytt. Så vi skal få fiksa det. Og så kan det også hende vi skal se om vi kan få kjøpt inn til at Guro og mamma skal lage julekrans til desember. Vi skal ikke filme nå, men vi håper kanskje at vi skal få filme den neste uke. For nå har vi begynt å filme julevideoene, folkens. Ja. Det er veldig deilig å vite at vi har startet, og at vi liksom er ferdige med første. Ja. Og så er det første som skal ut også. Ja, det er det. Vi kommer jo ikke til å få filme alt i rekkefølge. I riktig rekkefølge var det jeg prøvde å si. Nei. Men det at vi prøver jo å tenke litt igjen på når de skal ut i forhold til når man filmer dem. Fordi at hvis vi blir ferdige med... liksom, hvis vi blir ferdig med å si dag 18-24 da, først så blir det liksom sånn, jo da, men de som skal ut først bør jo også være klare. Ja. Så da er vi i gang, folkens, med filminga. Yay. Det er gøy. Men vi skulle avslutte, vi. Ja, så da ses vi i morgen. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så snakkes vi.